Hei, og velkommen til en ny vlogg. I dag så tenker jeg å bare starte dagen med litt trening. Så ja, jeg skal bort og hente Alex nå, og så skal vi dra og trene. Sånn, da har jeg kommet meg ut av døra. Ja, så nå blir det egentlig bare å sette seg i bilen og hente Alex. Jeg får låne en Audi av en kompis, som jeg sikkert skal ha en stund til, fordi GT-eren er på verksted og fikser den der skaden som, ja, de som kjørte på meg. Så jeg får den vel snart tilbake opp, jeg savner meg som faen, ass. There's no denying what we want. There's no denying what we want. Playing games, no. There's no denying what we want. There's no denying what we want. Playing games, no. There's no denying what we want. Vi var her i cirka 30 minutter. 40. 30? 40. Ja, rolig pumpe. Bare pumpe og stikke. Det er det beste. Jansa! Jansa! Ferdig med trene! Ja! Ok, da er vi akkurat ferdig med å trene. Så nå går turen til... Jeg vil ha noe mat. Skal ha mat først, og så spise. Nå skal jeg ha det. Ok, mat og solarum. Det er ikke fint det. Ja, da gjør vi det. Helvete, her ser du hvit ut da. Meg og Simon, vi har vært og spist nå. Han glemte selvfølgelig å filme hva vi spiste, men vi spiste noen nudler og kylling og sånne ting. Vi skal egentlig ta sol nå, men det gidder ikke vi faktisk. Så nå skal vi opp til Simon og spille FIFA, kanskje spille litt casino, hvem vet. Så får vi se hva som skjer videre i dag. Alt kanskje. Skal inn og snakke litt med Emilie da, for at hun
Jeg ringte hun i sted, hun sa noe mot i magen, så jeg skal se hvordan det går med hun da. Så ja, stokkers. Kanskje det er mensen som har vært etter faen, eller noen gravide, vet ikke, men det finner vi fort ut av. Det kan hende, mensen smerte. Vet aldri. Vet aldri. Vet aldri. Vet aldri. Vet aldri. Jeg snakker bergensk, greit. Ja. Jeg heter Alex. Det er faen ikke, de sier ikke jeg. Hva sier du? Jeg heter. Ikke heiter, jeg heter. Jeg heter Alex. Er det Alex sånn, eller Alex? Alex. Jeg heter. Nei, ikke heiter. Ok, vent da. Jeg heter Alex. Ikke Alex, det er Alex. Alex. Ikke Alex. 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 Ja? Jeg liker å se på tog. Ja. Ok. Og jeg tror seg ikke på beltet. Si, jeg heter Alexander. Jeg heter Alexander. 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 Jeg skal snakke bokmål, da. Okay. Jeg heter Simen. 21 år. Kommer fra Fredrikstad. Fritid gjør ikke så jævlig mye. Kjører bil og bruker penger på kasino. Er ikke der ennå. Fritiden går som det går. Går til helvete. Si, jeg heter Alexander, 23 år. Jeg heter Alexander, 23 år. Kom fra Bergen. Kom fra Bergen. Ok, nå er i hvert fall planen å dusje litt. Og så dra opp til Holmenkollen og kjøre litt drone. Så hvis dere er gira på å se på det, så får dere bare følge med nå. Vi kjører i gang med spørsmålsrunde. I påsken på hytta så lovet jeg dere spørsmålsrunde. Jeg skrev på Instagram sånn at jeg skulle kjøre spørsmålsrunde med Emilie og Martine. Men det ble helt glemt. Jeg ser ingen Martine her akkurat nå. Vi får klare oss uten henne. Vi kan ta det første spørsmålet. Det er hvor lenge jeg og Emilie har vært sammen nå. Og det begynner å nærme seg et år, ass. Vær litt livlig, da. I juli? Ja, i juli. Da er det ett år. Juli er det ett år. Oi. Så en måned til, så er det ett år. Ja. Og det er helt sykt. Altså, tiden har gått så jævla fort. Ja, ja. Hvordan var livet før dere ble kjent? Kjent som vi kjendis, eller kjent som vi kjent med hverandre? Jeg er enig med kjent som hverandre. Før vi ble kjent, så hadde jeg et helt annet liv, ja. Jeg også, egentlig. Det var mye festing og ja, mye tull, egentlig. Nevne tre ting vi liker best med hverandre. Ja, det. Jeg starter. Ja, du gjør det. Altså, det gjør ikke noe herre til meg. Du er veldig glad å bli. Det var én. Ja, ok. Gledesdreper. Gledesspreder. Byr på mye god energi, og ja, vi gjør mye fett sammen liksom, og har det gøy sammen. Var det to eller en? Jeg vet ikke. Jeg bare ramser opp fine ting av deg. Da. Veldig god personlighet, og ser utrolig bra ut. I hvert fall i mine øyne. Jeg vet hvordan det er deres. Er det noen meg? Nå er det deg. Ok, tre fine ting om deg. At du ikke tar deg selv så veldig høytidelig. At du på en måte tør å vise hvem det er din humor, liksom. Mm. At du kan være så rar du bare vil. Jeg føler ikke helt at jeg klarer meg å være meg selv på video. Nei, det altså, føler ikke jeg det. Nei, så det håper jeg at jeg kan bli bedre på sånn fremover. At jeg kan vise hvem jeg egentlig er, og ikke liksom... Det blir litt sånn fasade rundt hele YouTube-greia, at man på en måte blir en litt annen person bakom. Ja, jeg setter liksom opp en vegg her, og så sier jeg til meg selv sånn og sånn skal jeg være og fremstå. Men egentlig så har jeg bare lyst til å fremstå sånn som jeg egentlig er, da. Så etter hvert så ser du det virkelig, Simen. Jeg er ikke ferdig. Nei. Det var én ting. Det var én ting, ja. Men jeg tok over. Ja. Ja, så er du veldig lojal. Jeg kan stole på deg. Og det setter jeg veldig stor pris på, at jeg føler liksom... En trygghet, da, hvis du... Ble litt sånn. Ja, det var litt for mye. Ja. Ja, så ser du veldig bra ut. Takk. Så er jeg veldig glad i det. Veldig glad i det. Altså, men det er svære øre. Mm, det var jo det. Hvor mye kostet en bell, da? 20 000. 20 000 for de som
er litt mer fra øst. Øst? Du er jo blitt helt øst. Du er ikke 20. Jeg tuller jo da. 20 000. Neste spørsmål er, skal jeg og Emilie ha barn? Ja, det er ikke noe planlegging. Absolutt ikke. Nå har vi Bella. Ja. Det er noen som spør hvordan Erte var. Jeg synes det var ganske fett, ass. Vi var på buss sammen med en god del gode kompiser, og ja. Det var mye alkohol og festing. Min russetid tror jeg de fleste har hørt om på mine videoer, så... Ja, det vil jeg prøve på. Neste spørsmål er om Martine og Emilie kjente hverandre før jeg og Emilie ble sammen. Og det gjorde de. Ja. Ja. Det er veldig mange som mener at jeg ble sammen med Simon for å bli kjent med Martine. Og jeg kjente Martine før jeg kjente Simon. Neste spørsmål er om vi fikk fort følelser for hverandre. Ja, vi fikk veldig fort følelser for hverandre. Det tok ikke lang tid. Nei. Jeg tror du var litt raskere enn meg. Det var jeg. Men jeg jobba... Jobba. Men det var liksom... Jeg følte ikke jeg kunne få følelser for deg så fort. Mm. Fordi jeg måtte på en måte komme litt vekk fra the old life, før jeg på en måte kunne starte helt på nytt. Neste spørsmål er, hvordan er vår relasjon til våre ekser? Eller vårt forhold til min eks, er at vi møter han innimellom på byen, og da er det alt greit. Vi hilser på han, og... Det er en god stemning. Vi kan snakke sammen, liksom. Det er ikke sånn at vi henger oppe hverandre, men vi liksom kan snakke sammen og sånn. Men, og vi henger i hvert fall ikke på fritiden, det skal sies. Men det er ingen sure miner fra noen av partene. Nei. Og med din eks, så har jeg egentlig aldri møtt hun. Men hadde jeg møtt hun, så hadde jeg overhovedet ikke hatt noe som helst problem med å på en måte hilse på hun. Og jeg skjønner at dere har hatt en fortid, liksom. Og sånn er livet, så... Jeg tenker at å ha et ok forhold til eksene til hverandre er litt viktig, fordi jeg synes ikke at en eks skal ødelegge. Nei. Ok, neste spørsmål er hvor deilig er rumpa til Emilie fra 1 til 10? Jeg vil si en god 10, Rødt. Yes. Skulle bare visst hvordan den ser ut. Neste spørsmål er om jeg... Eller Emilie kunne meldte oss på PA, og jeg kunne absolutt meldte meg på Paradise Hotel, men ikke når jeg er dame. Og det er heller ikke noe som kommer til å skje, tror jeg. Nei, hadde jeg ville vært med på PA, så hadde jeg takket ja når de spurte meg i år. Så, nå? Ja, det tror jeg er spørsmålet virker. Ja, det er nok det. Ja. Så, ja, tusen takk for at dere så på denne videoen her, og så ses vi fort igjen på neste video. Ha det. Ha det.